I don't go to parties, I do shows. We are not the same, like, whoa. Back on the show. Nå er vi i Trondheim. Vi skal prank noen fans. By the way, Marcus is inside here. Yes, yes. De har vært her siden i morges. De har ventet sånn 10 timer, hørte jeg. Så, let's do this. Hei, kan du hjelpe meg å åpne døren, va? Hva? Fy faen! Går det bra? Nei, jeg må ikke. Jeg tror ikke at dere har vært her i hele dag. Går det bra? Jeg ser henne. Ikke bra, Selma. Ikke ødelegg sminken. Nei, det er ikke bra. Hallo. Går det bra? Fin. Du blir fin i kveld, vel? Gleder meg til å se resultatet på håret. Hei, hei. Går det bra? Er dere ikke klar, da? Absolutt, det er dårlig gjort. Ja, unnskyld. Det var hans idé. Vi har ventet veldig lenge. Ja, unnskyld. Jeg er veldig enig. Jeg er veldig enig, litt for lenge. Ser vi dere på første rad, da? Absolutt. Jeg tror vi ser dere på første rad. Eller så blir jeg skuffa hvis dere er først. Se på tersta våre! Se på tersta våre! Det er gøy. Oi, det er lenge siden. Nei. Dere har alle matchene. Det der er da tatt i fjor, det bildet. Er det noe artig filter her? Hvilken? Er det babes jeg skal poste? Ja, poste babes. Okay. Der, ja. Men vi ses med feil, da. Vi ses ikke. Ok, greit. Ha det bra. Who's most likely to with our best friend? Let's do it. Who's most likely to have a child first? Nei, men hva er problemet der, og... Nei, det er bare at når vi kommer gjennom her, så ser de oss. Fordi at det er så høyt hvor vi prater. Ja. Jeg såg ikke dere nå, når ni... Nei, men jeg sa bare at hvis ljuset er mot publikum, ja. Da er det mer svårt for dem å se hva som hender. Absolutt. Om jeg motar litt med litt mer greier, så... Tror jeg ikke de kommer kunne se. Nei, supert. TV Nord, sier hun. This is our morfar. Du, det er gammel kjæresten hans. Ok, this is our morfar, and this is our mormor. Hello. Hello. At jeg kan ikke bli sammen med noen som har vært din ex-morfar. Can you tell a joke in English for the camera? No. Yes. I haven't any joke. If you want to tell them on the screen, what joke do you want to say? Ja, den gangen jeg ble stømme. I am stømme. I am stømme. Morfar, should we take it in Norway language? I have a little blackout. Blackout. It's okay. Parties, how do you show? We are not the same like whoa. Keep on, when the boys don't stop. And don't stop till you get it. Keep on. Hei, Maria! Hei! Hva skjer? Det som skjer at jeg sminker meg. Du sminker deg? Jeg gjør sminker meg. Det er kjempebra. Himla taggad. Hvor mange ganger har du gjort danserna? På scen eller bara repa? Alltså repa och på scen. Hur mycket blir det liksom? Alltså vissa koreografier är ju nya. Så det har vi kanske gjort ett par... Alltså, kanske 100 gånger eller något. 100 gånger? Nej, men kanske 50 då. Nej, men ganska många gånger. 50-60 gånger. Men jag har ju för exempel, både jag och Maria har ju dansat med Max Martinus i liksom 8 år, fram och tillbaka. Så elektriska girls har man gjort
någon tusen gånger, tror jag. Oh, jävlar. Är det något ni vill säga till Marcus och Martinez YouTube-kanal? Ja. Vad vill ni fortälla om Marcus och Martinez? De är jättesnälla killar. De är fiskar. Fiskar? Ja, stjärntecken. De fyller faktiskt år väldigt snart. Berätta lite till. Jag vet inte, du får ställa konkret. Har du någon nackdel då? Nackdel? Mm, vad hatar du med dem? Jag hatar ingenting med dem. Nej. Jag gillar jättemycket Marcus. Han är jättesnäll. Vet du vad, faktiskt något som kanske inte många vet om Marcus är att han är en natural leader. Faktiskt. Mm. All right. Mm. Nej, men att jag är väldigt stolt över dem. Fordi jag har fått sett de vokse fra de har vært veldig små. Og... Hvem er best på å danse? Det jeg kan si, det er at en av de øver veldig mye mer enn den andre. Vi må gå igjennom Let Me Go. Ja, det var det. Så du kan gjette hvem det er. Hvem er bedre i fotball? Det må du spørre noen andre om. Jeg kan ikke snakke for meg selv. Men vi kan godt se på statsa. Skal vi se på statsa? Martinus Gunnarsen. 72 kamper, 23 mål. Det er ok. 4. divisjon, han flere kamper. 23 kamper, 2 mål. Markus, 23 kamper, 22 mål. Wow. Det er bra. Og så... Hvis vi bruker tid på å henge opp jakken, da mister vi jo plassen. Så springer jo folk videre, ikke sant? Åh, nei. Vi har stått der så lenge. Ja, men vi kan jo... Vi skal ha dem av. Men dere flyr sammen. Dere slipper jeg, så rett etter billettinnsippet. Kan vi leide over? Så går dere flyre. Men da kommer de bak. Hva gjør du med dem bak, da? Noen vil gå og ta med seg jakken inn. Ja, ikke sant? Da springer de foran. Men det blir veldig veldig for dem. Vær så! Gulet. Det er våring! Springer vi så det er rett ut. Ja, du fikk jo den beste plassen. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, er du nøyd? Absolutt, 100%. Selvfølgelig. Hvem elsker du mest, Marcus eller Martinus? Begge deler, jeg klarer ikke å velge. Bra konsert! Vi kommer tilbake! Denne var 10 av 10. Det var en vild opplevelse. Anbefaler. Det var bra. Det var bra stemning hele tiden. Hvor glad er du? 1 til 10. 10. Og hva skal du gjøre nå?
her hjemme og dusje for et svett. Nei, du skjønner tusen av ting! Døde! Jeg døde og gjennomstod! Ja, sann liksom! Jeg og Markus sann! Vi får alltid sammen, eller noe? Wow! Jättefin! Ja, den var fin! Jättefin! Dere er veldig flinke, og vi vil veldig gjerne ha dere tilbake, Trondheim. Nei! Hva var det? Nei! Sju års bad luck! Nei! Åh, fy faen, mitt face! Det er på sju års olyck. Nei, det er ingen bra. Det er ikke bra. Party, party shows. We are not the same like, whoa.